Her i Atrå har vi hatt to kirker. Den eldste, det var en stavkirke. Den ble bygd på slutten av 1100-tallet. Og den ble innvigd i 1180. På veggen bak meg så har vi et maleri av den gamle stavkirka. I tillegg så har vi en kopi av runeinnskriften som var risa inn på kirkeportalen. Der stod det at det var biskop Ragnar fra Hamar som vigde den stavkirka. Og han var biskop omkring 1180, så derfor kan vi tidfeste stavkirka til den tiden. Etter å ha vært i bruk i flere hundre år, og med delvis skrantende vedlikehold, så følte folk her i Atrå at det var behov for en ny og større kirke. Da har vi kommet fram til begynnelsen på 1800-tallet, og bygdefolket ville da aller helst ha en korskirke, og sende søknad til departementet om det. Departementet ville ikke at det skulle bygges korskirke. De ville heller ha en langkirke, og slik ble det. Og da var det arkitekt Lindstov som hadde logotypetegninger til flere kirkebygg, som også ble arkitekten bak Atrå kirke. Så i 1836, da var nykirka ferdig og kunne takke oss i bruk. Stavkirka ble stående enda en 2-3 år, for den ble rivet helt ned, og materialene ble da fordelt rundt omkring på gårda i bygden. Ja, høsten 1836, da ble nykirka tatt i bruk. 4. september var vigselsdagen. Kirka var enkel. Den er bygd i empirstil. Det var som sagt slottsarkitekten Lindstov som hadde tegningene. Og vi vet at han stod også bak søylene som er utenfor Oslo slott. Og det samme ser du her i Atrå kirke. Det er søyla. Det var ingen altertavle fra begynnelsen. Den kom først i 1908. Den er målet av Lars Osa. Og det er en kopi av Eilef Pettersens altertavle i Kristiansand domkirke. Og som vi ser så er det Emmausvandrerne som er motivet. Orgelet, det kom i 1924. Så er det jo slik at kirkebygg trengs vedlikeholdes. Og her i Atrå kirke så var det et skrikende behov for det på slutten av 30-året. Da kom krigen og sette en stopper for det arbeidet.
I 1950-året da kom tanken opp om at kanskje det skulle rosemålas her i Atro. Sognerådet fremja sake og sendte en søknad til Riksantikvaren, og den ble blankt avslått. Sognerådet var modige og tok kontakt med den kjente rosemåleren Øystein Orekåse fra Austbygde, og han sa ja til å ta på seg det arbeidet. Og det betydde at Atro kirke var stengd fysisk i et helt år, mens Øystein Orekås måla. Han fikk frie tøyler, og som vi ser, så er resultatet blitt veldig bra. Så vi som bruker kirka, vi er glad for det arbeidet han gjorde. En liten ting må vi nevne, og det er antipendiet, altså teppet på alteret. Det er faktisk fra 1726, og det er saumet av ei prestefrue som heter Mette Gren, og monogrammet til Mette og Peder Gren stend nederst på antipendiet. Her i Atro kirke her har vi tre klokker i tårnet. Den eldste er fra 1200-tallet, og når de ringer inn, så er alle tre i bruk samtidig. Og den middelalderklokka, den blir da bruka til bønneslaget til slutt. Vel møtt til pasjonsgudstjeneste her i Atro kirke. Vel møtt til lyrar og sjårar til denne spesielle gudstjeneste her på langfredag. Langfredag er dagen da Jesus lei og døyde på krossen. Noko av kyrkja bær preg av at det er langfredag. Alteret er dekt i svart, og det er ei tornekrone med fem roser. Rosene skal minne oss om Jesu fem sår på korset. Situasjonen er spesiell i disse dager, da vi ikke kan møtast
som vanlig på grunn av koronaviruset. Allikevel vil vi prøve å holde gudstjeneste så nær som vanlig. Vi i kyrkestaben og folkesangeren og kveeren Halvor Håkanes vil sende en hilsen til dykk som ser eller hører på fra oss. Vi vil fortsatt være med og holde rykte om Jesus Kristus levende. Han er vårt håp og vår von. Så har vi nettopp vært gjennom skjærtorsdag der Jesus innstiftet nattverden. Han sa, heretter skal jeg ikke drikke av denne frukta av vintreet før den dagen jeg drikker henne ny sammen med dykk i riket til far min. Dette er også vårt håp. De får helt med gudstjeneste også i denne tid. Huks som Paulus sier, han som så han etter oppstået. Denne vona, altså Jesus, er et trygt og fast anker for sjela. Det når innenfor forhenget der Jesus har gått i førvegen for oss. Så er det påske, og da er det fritidsaktiviteter som diakonen og hjelper har vært med å lage til. Da skal jeg lese det opp. Det er lagt til rette for en påskevandring fra Austbygde kirke over til Mårvikmogen via den gamle kirkevegen. At med vegen finner du poster som tek deg gjennom påskefortellingen med bilder og oppgaver. Hver post er en QR-kode, så du trenger mobil med internett. En tilsvarende kortere runde som passer for familier starter og slutter på Sandviken. Evige, nådige Gud, du sendte sonen din for å lia og døy for vår skyld. Vi ber deg, åpna hjertet våre for gåtene i Kristi kross. Lat krossen bli tegnet på håp, jeg vær merkt av liing og vondskap. Ved sonen din, Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den heilage ande lever og råer, en sann Gud fra evig til evig. Amen. Se Guds lam som bær bort synda i verden. Lat oss være stille for Gud. Oh.
Låt oss høre vår Herre Jesu Kristi lidings historie. Etter at de hadde sunget lovsongen, gikk de ut til Oljeberget. Da sier Jesus til deg. Det kommer alle til å falle ifra og vende dykk bort fra meg, for det står skrivet. Jeg skal slå gjeteren, og sauene skal spreiast. Men når jeg har stått oppatt, skal jeg gå føre dykk til Galilea. Da sa Peter. Om så alle vender seg bort fra deg, jeg gjør det ikke. Jesus svarer. Sannelig, jeg sier deg, nå i natt, før hanen gjel to ganger, skal du fornekte meg tre ganger. Men Peter tok sterkere i og sa. Om jeg så må dø med deg, skal jeg ikke fornekte deg. Det samme sa de alle. Da de kom til en stad som heter Getsemane, sa Jesus til læresveinene. Sitt her, medan jeg be. Så tok han med seg Peter, Jakob og Johannes. Han ble gripen av angst og gru og sa til deg. Mi sjel sorgtyngd til døden. Vær her og vak. Så gikk han et lite stykke fram, kastet seg til jorda og ba at denne timen måtte gå han forbi, om det var råd. Abba, far, alt er mulig for deg. Ta dette begeret fra meg, men ikke som jeg vil, bare som du vil. Da han kom tilbake, fant han deg sovende, og han sa til Peter, Simon, søv du? Makter du ikke å vake en eneste time? Vak og be at det ikke må komme en freisting. Ånda er villig, men kjøttet er veikt. Så gikk han bortatt og ba med de samme orda. Da han kom tilbake, så han at de hadde sovnet tillatt, for auga deira var tunge av søvn, og de visste ikke hva de skulle svare han. Tredje gangen kom han til deg og sa, Søv det framleis og kviler. Nå er det avgjort. Timen er kommet. Menneskesonen skal gjevast over i synderhender. Stå opp, la oss gå. Svikaren er nær. I det samme, før han hadde talet ut, kom Judas, en av de tolv, og med han en flokk som var væpna med sverd og stokker. De kom fra overprestene, de skriftlærde og de eldste. Svikaren hadde avtalet ei tegn med deg. Den jeg kysser, han er det. Ta han og før han bort med sikker vakt. Og da han kom, gikk han straks bort til Jesus og sa, Rabbi! Og kysste han. Så la de hand på han og tok han til fange. En av de som sto der, drog da sverdet, hogg etter tjeneren til øverstepresten og sneide øyre av han. Men Jesus sa til deg, Det kommer sverd og stokker og vil gripe meg, som om jeg var en røver. Dag etter dag var jeg hos dykk på tempelplassen og underviste. Da tok de meg ikke, men dette har hendt for at skriftene skulle oppfylles. Da forlet alle Jesus og rømde bort. En ung mann følgde etter Jesus. Han hadde bare et linklede om seg. De tok han, men han slepte linkledet og rømde naken. Så førte de Jesus til øverstepresten, og der kom de sammen. Alle overprestene, de eldste og de skriftlærde. Men Peter følgde etter Jesus. Et langt stykke unna, til han kom inn på gardsplassen hos øverstepresten. Der sette han seg mellom vaktmennene og varmde seg ved elden. Overprestene og hele rådet prøvde å få fram vitneutsegner mot Jesus, så de kunne få dømt han til døden. Men de fikk ikke noe på han. Det var mange som vitnet falskt mot han, men vitneutsegnene samsvaret ikke. Da sto det fram nokre som vitnet falskt mot han og sa,
Vi har hørt han säga, jeg skal rive ned dette tempelet som gjort med hender, og på tre dager skal jeg bygge opp at et annet som gjort med hender. Men heller ikke nå var det samsvar mellom vittneforklaringene. Da reiste øvstepresten seg, steg fram og spurte Jesus. Har du ikke noe svar på skuldingene mot deg? Men Jesus tagde og svara ikke et ord. Atter spurte øvstepresten. Er du Messias, son til den velsigna? Jesus svara. Det er jeg, og det skal få se menneskesonen sitja ved høyre handa til den mektige, og komme med himmelskyene. Da reiv øvstepresten sund kappa si, og sa. Hva skal vi med flere vittne? De har hørt hvordan han spotta Gud. Hva mener de? Alle felte den dommen at han var skyldig til å dø. Da tok somme til å spytte på han, og de batt for auga hans. Slo han med nevene og sa, «Nå kan du være profet!» Og vaktmennene gikk løs på han med piskeslag. Peter var nede på gårdsplassen, kom ei av tjenestejentene hos øvstepresten. Da hun så Peter som satt og värmde seg, stirte hun på han og sa, «Du også var med denne Jesus fra Nazaret.» Men han nekta. «Jeg skjønner ikke og forstår ikke hva du snakker om», sa han, og gikk ut i portrommet. Da gol han, men jenta fikk auge på han att. Og sa igjen til deg som sto omkring. Han der er en av deg. Men han nekta på nytt. Litt etter sa deg som sto der til Peter. Jo visst er du en av deg. Du er da Galileer. Men han sette i og banna og svår. Jeg kjenner ikke denne mannen vi snakker om. Straks gol hanen den andre gången. Da kom Peter i hug det Jesus hadde sagt til han. Før hanen gjel to ganger skal du fornekta meg tre ganger, og han brast i gråt. Med det samme morgonen rann, og overprestene med de eldste og de skriftlærde, altså hele rådet, hadde samråd seg, tok de si avgjær. De batt Jesus, førte han bort
og ga han over til Pilatus. Pilatus spurte han, «Er du kongen over jødene?» «Du sier det», svarer Jesus. Overprestene kom nå med mange skuldninger mot han. Da spurte Pilatus han på nytt. «Svarer du ikke? Hør alt det de skulder deg for.» Men Jesus svarer ikke et ord, og Pilatus undrer seg. Hver høgtid gav Pilatus deg en fange fri, den folket ba om. En som ble kallet Barabbas satt fengslet sammen med noen andre opprørere som hadde drept en mann medan opprøret sto på. Folket møtte fram og tok til å be Pilatus gjøre han som hadde for vane. Han svarer, «Vil det at de skal gi jødekongen fri?» For han skjønte at det var av misunning overprestene hadde gjevet Jesus over til han. Men overprestene eia opp folket til å be om at han heller skulle gi deg Barabbas fri. Da tok Pilatus til ordet att og sa, «Hva vil de da at de skal gjøre med han som de kaller kongen over jødene?» «Krossfest han!» skreik deg tilbake. «Hva vondt har han så gjort?» spurte Pilatus, men de skreik bare enda høyere. «Krossfest han!» Pilatus ville gjerne gjøre folkemengda til lags. Han gav deg Barabbas fri. Men let Jesus bli piska, og gav han så over til krossfesting. Soldatene førte nå Jesus inn i borggarden, i det som blir kallet pretoriet, og samlet hele vaktstyrken. De kledde han i ei purpurkappe, og flettet ei tornekrone og sette på hovedet hans. Så tok de til å rope, «Vær helsa, du konge over jødene!» De slo han i hovedet med en stokk, spyttet på han, og la seg på kne og hyllet han. Da de hadde hånt han, tok de av han purpurkappa og let han få att sine egne klær. Førte de Jesus ut for å krossfeste han, og de tvinga en mann som gikk forbi til å bære krossen hans. Det var Simon fra Kyrene, far til Alexander og Rufus. Han var på veg inn fra markene. De førte Jesus til den staden som heter Golgata,
det tyer hovedskallestaden. Der baud dei han vin med myrra i, men han ville ikke ha det. Så krossfeste dei han. Kleda hans delte dei mellom seg ved å kaste lodd om hva plagg hver av dei skulle ha. Det var omkring den tredje timen dei krossfeste han. Og innskrifta med skuldinga mot han lydde: «Kongen over jødene». Saman med Jesus krossfeste dei to røvarar, ein på høgre og ein på venstre sida hans. Såleis vart det oppfylt det skriftordet som seier, og han vart rekna blant lovbrytarar. Dei som gikk forbi, spotta han, riste på hovudet og sa: «Sjå nå, du som river ned tempelet og byr det opp att på tre dagar, frels deg selv og stig ned fra krossen.» Like eins hånte overprestene, og de skriftlærde han, og sa seg imellom: «Andre har han frelst, men seg selv kan han ikke frelse. Lat nå Messias, Israels konge, stiga ned fra krossen, så vi kan se og tro.» De som var krossfeste sammen med Jesus, spotta han deg også. Da den sjette timen kom, vart det mørkt i hele landet, og mørkret varte til den niende timen. Ved den niende timen ropa Jesus med høg røyst: «Eloi, Eloi, lema sabachthani.» Det tyder: «Min Gud, min Gud, kvifor har du forlate meg?» Nokre av dei som stod der høyrde det og sa: «Høyr, han ropar på Elia.» Då sprang det ein fram og fylde ein svamp med vinedikk, sette han på ei stong og ville la Jesus få drikka. «Vent», sa han, «lat oss sjå om Elia kjem og tek han ned.» Men Jesus ropa høgt og anda ut. Yeah.
La oss be. Herre, åpne øynene våre så vi kan se at frelsen hviler hos deg. Og at vi kan få lov til å hvile og se. Se der Guds lam som ber all verdens synder. Amen. Så vi samlet til pasjonsmesse her i Atrå. Og det spesielle tider. Ingen i manns minne har vel opplevd noe slikt. Vi kunne ikke ha forutsett det for bare få veker siden. Og ingen jeg har truffet her i Tinn har opplevd maken. Og etter det vi kan forstå av media, så gjelder denne unntakstilstanden for hele verden. Og i disse koronatider, la oss be med og for hverandre. La oss minnes på hverandre i kveldsbønn og i de daglige bønnene våre. Og så skal vi ikke glemme å se ut over oss selv til de som er rundt oss. Ha omsorg og omtanke for de næreste. Være rause med hverandre. Se på de som har spesielle behov for utsette grupper. Og la oss som best vi kan støtte opp om de tiltak vi har for å hindre smittespredning. Så er ikke dette første og heller ikke siste hending som gjelder hele verden. Jeg tenker på sultkatastrofen der mange dør daglig tusenvis. Akkurat nå er fokuset vårt på virus og smitte, men det er mange andre behov og stor nød på mange måter, til og med inn i heimene våre her i Tinn. Og så møter vi her i dag med fokus på Jesus. Om han døypet han, Johannes sa, «Sjå Guds lam som bærer bort synda i verden». Og mine tanker, det går til all den linga av nøden som vi ser rundt, som sikkert mange av oss har opplevd angst i indre liv. Vi ser folk som har opplevd tortur og veldig sterke hendelser som det ikke er råd å sette ord på. Og her er vi en som det heter «Sjå Guds lam som bærer bort synda i verden». Dette var et tidsskille. Dette var et skille der Gud selv grep inn i verdens historie. Aldri hadde en hørt maken til dette. Ifra verdens skapelse og til verdens slutt, så er dette det samlende punktet der hendte det store at Gud ga seg selv hen for oss som et lam som bærer bort all synd i hele verden. Jeg vil minne om tre bilder i dag i denne korte andakten eller preken. Og dette første, det er dette med Guds lam som bærer bort synda i verden. Og det andre er dette, han som ga livet sitt som ei løsepenge for mange. Og for det tredje, han, Jesus, som var den gode vennen som ga livet sitt for vennene sine. Først altså, Jesus er Guds lam. Det var sentralt i det gamle Israel. Den store forsoningsdagen, så var det øverste presten som sannet alle folkets synde og skyld, la hendene på hauet til en bukk, sannet synden og skylda, og der ble det lagt på denne bukken. Og så ble den sendt ut i ødemarka. Det er et sterkt og talende bilde på at all vår synd og vår skyld er lagt på Jesus som er Guds lam. Jeg tenker ikke bare på mine kjære, jeg tenker på det jeg er blitt kjent med her i Tinn. Jeg kom som prest her i oktober og er ikke blitt kjent med alle, men med en del gode folk her oppe. Og så er det konfirmantene. Og så tenker jeg dette med syndebukket, det er egentlig et veldig talende bilde. For det er sånn at vi ofte vil legge ansvaret for det vi har gjort galt på andre, så peker vi på andre for å få vekk oppmerksomheten ifra oss selv.
Og da det så talende, for når vi peker på andre, så det faktisk flere fingre som peker på oss selv. Syndebukken. Vi vil gjerne skylde på noen. Men Jesus det endegyldige offer som ga livet sitt som Guds lam. Det andre bildet jeg vil hente fram, det Jesus løsepenge. I Markus evangeliet, kapittel 10, vers 45, så striddes disiplene om hvem som var den største. Og så sier Jesus, ikke engang menneskesonen kommet for å la seg tjene, men for selv å tjene og gi livet sitt til løsepenge for mange. Og tanken om løsepenge, jeg må si dessverre, godt kjent for oss, gjennom forskjellige dramatiske hendelser med terror og kidnappinger. I bibelsk tankegang så var løsepenge det en sum som en betalte for å forfri en person som var skyldig til døden, eller en sum en betalte for å frigi og kjøpe fri en slave. Jesus løsepenge, slik at vi kan få oppleve å bli kjøpt i fri ifra slaveri, de vi er bunden og knyttet opp i ting vi sliter med, sår, vi krenker andre. Vi er bunden i et slaveri som Jesus her har gitt livet sitt som en løsepenge for. Vi skal få lov til å se at Jesus vår løsepenge. Det kommer tydelig fram når vi har nattverd, så deler vi ut oblaten som formet som en løsepenge. Jesus vår løsepenge. Det tredje bildet jeg vil hente fram, det om Jesus som vennen som gir livet sitt for vennene. Jeg kan enda minnes i unge år, når jeg kom tilbake til trua. Det var sterkt det, å se at Jesus var min venn. Han som den beste vennen kan tenke, han gir livet sitt for meg. Og da brukte vi på den tida, i studenttida, så brukte vi å synge en sang som jeg bruker å ha med, som jeg hadde med meg i tankene, som festet seg bak øret. Om vennen som gir livet sitt for vennene, og han som gir sitt liv som en løsepenge. Sangen fanger inn begge. Jeg har en venn som har gitt sitt liv for at jeg skal få leve. Det finnes intet alternativ. Det nytter ikke å streve. Fordi jeg lever så milevidt ifra Guds vilje med livet mitt, fikk jeg dommen slik lød den. Du skal dømmes til døden. Denne dommen absolutt, og jeg kan ikke anke. Men når jeg innser at alt slutt, har Gud en frelsende tanke. Til jorden sender han Jesus, som tar på seg både min skyld og dom. Og når han drepes uskyldig, blir min dødsdom ugyldig. Kan vi gripe denne kjærligheten som Jesus har for oss? Vennen som gir livet sitt for vennene? Han som gir sitt liv som en løspenge, og han som velger å bli dette Guds lam som all synd og skyld ble lagt på. Og så vil jeg prøve å fange inn to momenter til. Det ene er dette med, som Paulus omtaler, han som ikke visste av synd har han gjort til synd for oss, så vi skal bli rettferdige for Gud i han. Jesus ble gjort til synd for oss, slik at Guds vrede rammer ham. Et av mysteriene som kommer fram i det nye testamentet, det dette med at først så var jo evangeliet for jødene. Og nå tenker vi, nei, er det for jødene? Stadig flere jøder opplever å se at den Messias som døde for deg, Jesus, det var sannelig jødenes Messias. Og de kan lese i sin egen bok, i Jesaja-boka, vi tenkte han rammet slegen av Gud og plaget, men han ble såret for våre brudd. Knust for våre synder, straffet lå på han, vi fikk fred. Ved hans sår var vi lekte. Vi
gikk oss alle vil som sauer kvar tok sin egen veg. Men skulda vi alle hadde, et Herren ramme han. Etter fengsel og dom vart han teken bort, men kven i hans tid tenkte på at han vart utrydda fra landet til ei levande, fordi brotet til folket mitt ramme han. Slik sammenfatter Paulus at Jesus Messias, det er Messias for både jødene og folkeslagene, og tenk, vi skal få lov til å bli regnet med. Vi her oppe i nord. Vi som bor her i det kalde nord. Vi skal få lov til å følge Jesus Messias, levende Guds sønn, som valgte å gi livet sitt på korset for oss. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ande, som var og er og være skal en sann Gud fra eve og til eve. Amen. Till den mäktige pastorn jag flyr.
få all villfaring, få alt det som vondt er. På en vond og brå død, på krig og undertrykking, på ulykker og øyelegging. Fri oss, Herre, Herre Gud. På den evige død, for Kristi heilage fødsels skyld, for hans kors og hans død, for hans sigerike oppståe og himmelfær. I vår lykkelige tid, i vår sorg og vår nau, i vår siste time og på dommedag, styr og lei de heilage kristne kyrkje, og lat henne sammeinast i de samning. Je kyrkja tenarar som held fast på ditt ord, verna oss mot vranglære og død tru. Styrk kyrkjelyen vår med din ande og din kraft. Kalla de villfarne heimat, og la ditt ord ha framgang på jorda. Hør oss, Herre, Herre Gud. Gi fred og samhold i alle land. Verna vårt folk og vår konge, vara vår jord og velsigna vårt arbeid. Hør oss, Herre, Herre Gud. Hjelp alle som i nau og fare, gjør vel mot deg som gjør vondt mot oss. Miskunna deg over alle mennesker. Hør oss, Herre, Herre Gud. Jesus Kristus, Guds Sønn, takker deg, Gud, vår far, fordi du har gjevet oss din enbårne son, Jesus Kristus, så hver den som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv.
Vi takker deg, Herre Jesus Kristus, fordi du har båret våre synder på din hellige lekam, og med ditt blod slettet ut alle våre misgjerninger. Vi takker deg, du hellige ande, fordi du har gitt oss den trua i hjertet våre, at Jesus Kristus er vår eneste berging og frelse. Vår Far i himmelen, lat navnet ditt helgast, lat riket ditt komme, lat viljen din råa på jorda slik som i himmelen. Gjev oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik vi også tilgi våre skyldnere. Og lat oss ikke komme i freisting, men frels oss fra det vonde, for riket er ditt, og makta og æra i all eve. Amen. Velsigninga. Herren velsigne deg og vare deg. Herren late sitt anledd lysa over deg og være deg nådig. Herren lyfte sitt åsyn på deg og gi deg.
verdens skam og glas, så sang Bert Sol.